Hvordan er værforholdet på? Det er veldig bra. Nesten sol og blå himmel hele veien. Så dette blir veldig bra, det. Hvor lang tid, fortell hvor lang tid du bruker? Jeg bruker, kommer fly nesten direkte, så nå bruker vi 50 minutter, tenker jeg. Tidlig, som pokker, kjørte 1000 liter fuel opp her til dere. Hva er oppgaven din her oppe da? Nei, jeg skal jo passe på at dere har fuel på denne her. Ja, det blir hotfueling. Det blir jo en hektisk dag. Hva er hotfueling? Hotfueling? Da fueler vi mens rotoren går. Men vi kommer oss ned igjen. Captain King er nærsynt, så vi kan se. Nei, men vi kommer oss tilbake igjen. Men det ringer her da. Det er fint. Hæ? Det er fint. Det er fint.